Så er vi over på oppgaven om negative tall. Der er det bare en oppgave, så jeg kan jo skrive 1, og så kan jeg skrive A. På A står det parentes minus 8, minus 12. Når det er pluss og minus, så er det mellom tallene vi skal se på. Minus 8, den forteller hvor vi starter på tallinja. Vi starter på minus 8. Og mellom de to tallene så står det minus. Det betyr at vi skal enda lenger ned. Så minus 8 minus 12, det blir minus 20. Vi går på B. Minus 4 minus minus 7. Vi starter på minus 4, så vi kan skrive det her på forenklet form, uten noen parentese. Minus minus, det blir pluss 7. Så vi står på minus 4, og så skal vi 7 oppover, og da kommer vi på pluss 3. Det er svaret på det. C. 3 pluss minus 7. Og 3 er jo pluss, så vi bare skriver 3. Pluss minus, det blir minus. Da går vi 3 minus 7. Så først går vi ned til 0. 3 minus 3 blir 0, og så har vi enda 4 igjen, så svaret blir minus 4 her. D. Minus 5 pluss 12. Og vi står på minus 5. Og så skal vi 12 oppover. Da går vi først opp til 0. Bruker 5 av de her. Og hvor mange igjen av de her nå da? Da er det 7 igjen. Så det blir pluss 7. Og det var de som hadde med pluss og minus å gjøre av de her oppgaven. Så går vi på de som har med ganging og deling å gjøre. Da ser vi hoppa over i linja der. 8 ganger minus 4. Det står egentlig pluss foran 8. Vi skal må tenke på begge fortegnene når vi ganger her. Så vi får pluss ganger minus. Og pluss ganger minus, det blir minus. Så ganger vi tallene. 8 ganger 4, det blir 32. På F står det minus 5 ganger minus 6. Ganger først fortegnene, minus ganger minus blir pluss, trenger ikke å skrive det. 5 ganger 6 blir 30. Det blir pluss 30. G. Det er delestykket, minus 24. Delt på minus 4. Minus delt på minus blir pluss, det trenger vi å skrive. 24 delt på 4, det blir 6. Så det skal være pluss 6. Så H. Minus 56. Delt på 8. Det står jo egentlig pluss foran 8, så vi får minus delt på pluss, det blir minus. 56 delt på 8. Kanskje litt store tall. Det blir i hvert fall 7. Minus 7 på denne oppgaven. Så til slutt her så er det satt opp noen sammensatte oppgaver. På I står det minus 5 pluss minus 3 ganger 4. Her må vi huske på at vi skal gange først. Gange og dele før pluss og minus. Gange og dele før pluss og minus. Så de her to, det her lille regnestykket, må regnes ut før du tar og plusser det til det som står foran.
Så vi kan jo bare skrive minus 5 som minus 5 sånn. Og så tar vi og skriver pluss. Og minus gange pluss, det blir jo minus. Så vi får minus der. 3 gange 4 blir 12. Og pluss minus er jo det samme som minus, så vi får 5. Minus 5, minus 12. Og da går vi bare lenger og lenger ned på minus, så vi får minus 17 som svar. Og først regne ut det her, og så kan du plusse sammen. Dere får ikke så mange av de der på prøven, men det er viktig å kunne rekkefølge når man regner. Så uansett om det er minus eller plusstall, så gjør man ganging og deling før pluss og minus. Neste oppgave, 8 minus minus 4 ganger minus 4. Ganging først. Så vi skriver bare opp 8 minus. Minus ganger minus blir pluss. 4 ganger 4 blir 16. Så her står det egentlig 8. Og så står det pluss minus, det blir jo minus. 8 minus 16. Da går vi først ned til 0, da har vi brukt 8 av den. Og så går vi forbi 0 og nedover, og han er på minus 8. Det er svaret der. K. 12 minus 3 ganger minus 6. Ja, da er det gangingen som skal gjøres først. Så vi skriver opp 12 minus. Så står det jo egentlig en pluss foran tretallet der. Pluss ganger minus blir minus. 3 ganger 6 blir 18. 12 minus minus 18, det er det samme som 12 pluss 18. Kanskje litt vanskelig å ta i hodet, men det blir 30. Pluss 30 som svar der. Og da har vi noen få oppgaver igjen. Og de oppgavene er potenser med negative tall. Så på oppgave L der på negative tall, så står det minus 4 andre. Jo, det er det samme som minus 4 ganger minus 4. Og da er det jo sånn som før, at hvis vi tar minus ganger minus, så får vi pluss. Vi trenger ikke å skrive pluss. Og 4 ganger 4 blir 16. På M står det minus 3 i tredje. Ja, det er jo minus 3 gange minus 3 gange minus 3. Minus gange minus blir pluss, gange minus enda en gang blir minus. 3 gange 3 blir 9, gange 3 blir 27. Så svaret blir minus 27. På N så har vi brøk, negativ brøk, minus en tredjedel i tredje. Og det ser jo fryktelig vanskelig ut det der, men det er egentlig såre enkelt. Skriv den opp likadan som før. Minus en tredjedel gange minus en tredjedel gange minus en tredjedel. Akkurat som i oppgaven over, så får vi minus gange minus blir pluss, gange minus blir minus. Når vi ganger brøker, sant, så ganger vi teller med teller og nevner med nevner. Så vi får 1 gange 1 gange 1, det blir 1. Og så får vi 3 ganger 3, det blir 9, ganger 3 blir 27, så vi får minus 1 27 del her. Så
Nå har vi holdt på med potenser med negativt grunntall, så er det sånn at når eksponenten er et partall, så får vi svaret ut som pluss. Når eksponenten er et oddetall, så får vi svaret ut som minus, fordi minus ganger minus blir jo minus, ganger minus enda en gang, så blir det, altså minus ganger minus blir pluss, ganger minus enda en gang, så får vi minus, ganger minus enda en gang, så får vi pluss, så det skifter hele veien. Men vi får minus når det er i første, når det er i tredje, når det er i femte, og så videre. Så det er det jeg vil si om det. Og da er vi ferdig med de øvingsoppgavene med regning på negative tall. Takk for oppmerksomheten.